Hallo og velkommen til halv to-showet. I dag skal det handle om hospitering i medieinformasjon. Hallo, hva er det du heter? Jeg heter Christian. Hvor gammel er det du er da? 15. Hvordan skole er det du gjenger nå for tida, altså? Jeg går på Vennesla ungdomsskole. Og synes det har vært gøy her i dag? Litt. Det var litt. Litt gøy, og så var det ikke så gøy. Hva var det som var gøy, og hva var det som var dårlig da? Det var kjedelig at vi måtte spise så lenge. Men det var gøy å lage sånn. Som Bøtten sier. Så var det Bøtten som var gøyest da? Selvfølgelig. Ja. Kunne du forestilt deg godt her på medieinformasjon på Vennesla videregående da? Ja. Hvorfor det? Hvorfor ikke? Ok, nå kommer det til å komme noen bilder av det som er av deg vi har tatt. Og ja. Lagde du Bøtten som du sa i stad? Ja. Vil du vise dine? Ja, det er jo. Den og den. Og så synes du var kulest av deg, liksom som ble lagd? Den, selvfølgelig. Den? Den, ja, selvfølgelig. Ja. Og var det noen andre som har lagd Bøtten som du likte veldig bra? Ja, Mathias. Jeg stjelte hans i design. Hva var det han hadde da? Den. Åja! Ok, ja. Og ja, da kommer det noen videoer av når de lagde Buttons og noen andre ting, så ja. Her kommer våre neste gjeste. De gjenger på denne skolen her, Vennesla videregående, i media, ikke sant? Ja. Hva er det dikken heter? Silje. Og Jeanette. Ja, og hvor gammel er det dikken er da? 18. Og 17. Og dikken gjenger i tredje året? Tredje, ja. Og hvorfor begynte dikken på media? Fordi at jeg ville jobbe litt mer praktisk, og ikke bare sitte på skolebanken hele tiden. Og så interesserte jeg meg i media da. Ja, det var veldig greit å få studiespesialiserende. Ja. I stedet for å gå på helse, hva det heter for noe? Studie. Ja, studie. For dette, da er det bare jobbing hele tiden. Men media er litt mer sånn, ja, frihet og litt mer prosjekter og masse sånn. Ja. Og hva er det dere synes er gøyest her på medieinformasjon da? Det må nok bli grafisk. For det synes jeg gøy, for da kan du bare sitte med en PC og bare jobbe for deg selv og ja. Ja, og du? Ja, det er det jeg jo liker best. Så har du ikke tenkt å gjøre noe videre og jobbe videre med dette her, eller? Ja, jeg tenkte å prøve å bli lærling innen grafisk design. Ja, så ja. Og ja, du? Jeg tror ikke jeg skal jobbe noe innen media, men jeg gjør det jo for å få studiespesialiserende, ja. Sånn at jeg kan gå videre på noe skole. Ja, men da ønsker jeg deg en lykke til. Takk for det. Ja, så det var det for halv to show i dag. Da ses vi neste uke.